Hei og velkommen til Sørfjord. Nå skal vi få se på pepperkakekonsert, eller by. Sara, det skal du ikke. Jo, 10 ganger. Jeg vil ha et utenord. Husk at det var natt her. Vi kan faktisk kjøpe. Så, nå kan du ta det på. Ja, vent, ja, bare. Jeg er en vampyr. Jeg skal bare ta en Snapchat her. Nei. Skru på lyset, Kristoffer. Ja, bra. Se til lyset. Like selv. Se, det er meg. Det er meg. Hvordan kan det være mørkt der? Kan jeg gå inn fram? Jeg går død med tålelig. Det er meg. Og det er kirka, synes jeg. Og Emma har dette lille huset. Snøhvit. Snow White. Jeg skal skrive noe av det jul, eller? Mamma, jeg filmer. Emma, Du er fortsatt. det lille huset hennes. Og det fine huset. Emma, det fine huset. Og i hvert fall, ha det. Bye.